Espegard steikehelle er som en god gammeldags takke, der du kan steike hva du vil. Hella åpner opp for flere muligheter enn hva man har med en vanlig grillrist. Steikehella er laget av rustfritt stål, og den passer til begge modellene av både bålpanne og fyrfat. Og med 60 cm i diameter er det lett å tilberede mat til mange på en gang.